faktisk velkommen til en ny Minecraft-serie. Egentlig siden Crash Landings og Galacticraft kom ut, så har jeg egentlig ventet på å finne en modpack som handler egentlig om å fare i rom og sånn. Og det har vi funnet her. Galactic Science. Den ligger på Feedbeast-launchen under third party et eller annet greier. Så vi skal ta oss og begynne på den vi. Så jeg starter en single player. Dette her er et sånt hardcore quest mod ting. Til... Ja. JPP drar til rommet, kaller vi det. Her har vi to templates. Vi har en default, og så har vi en observatory. Jeg tror rett og slett vi skal kjøre default, og bare bygge på den. Ja, rett og slett. Så vi starter på den vi. Går inn i spillet. Så skal vi se hvordan dette her egentlig er. Vi starter faktisk på morgen. Det er jo litt kult da. Space Race Manager. Ok, customize flag. Oh no. Nå er ikke jeg så veldig flink til å tegge noe sånn. Vi kan ta sånn. Så skal vi ta en... En blue sky. Sånn. Oi. Ja, men det kan her være litt sånn sjø da. Kanskje vi skulle hatt litt mørkere sjø. Det gikk jo bra. Det gikk jo veldig bra. Skal vi se, kan jeg gjøre sånn? Yes. Nei. Sånn. Og så brush. Så tar vi og brusher over. Sånn. Her er da jorda. Skal vi gjøre den igjen. Sånn. Så skal jeg rett og slett, jeg tenkte jeg skulle prøve å lage en grå, nei brun en, men jeg vet ikke hvordan jeg lager brun med denne fargen. Ja, vi nærmer oss. Det ble mer hudfarger. Ja, vi sier dette er en brun en. Skal vi ta den ned på 4. Det ble litt for masse da. Får vi... Ja, vi får ikke erase heller. Tenkte jeg skulle lage til et tre da. Men så dårlig jeg. Sånn. Så kan vi ta... Ja, vi tar det sånn. Det er da logoen vår. Flott, eller flagget. Team color, vi skal ikke ha rosa. Jeg har lyst på en litt fin blå. Så den tar vi helt ned. Ja, den er fin. Den liker vi. Add players, remove players, det vet jeg ikke helt. View server stats, view global stats, det er også jeg også. Men vi skal ta også... J-team kaller vi for. Close. Så da er vi på månen vi. Ja. Vi har en base her. Ja, her har vi jo faktisk Oxygen Collector. Oxygen Compressor, så det er jo bra. Alt er greit å ha det i forhold til å kunne fylle på her. Yay, inventory, inside, yay. No star in place. Ok, så denne her kjører nok på Harvest the power of stars, output at the rate of the star inside. Activate venting mode by shift right clicking. Once the star is out of power, it will go critical. Better run. Ah, shit. Gravity well. Oh, no. Ja, no star in place. Ok, greit. Jeg regner med at vi skal... Her er jo faktisk sand også. Ok, greit. Vi har den boka her, som er Open Computers Manual. Jeg tenker ikke vi ser på den helt enda. Jeg tror heller vi skal ta og bare begynne på questboka. Så vi skal ta og åpne den vi.
Earth is the past, destroyed by humanity and the need for power. You managed to flee from this disaster and was called the human race and start life on the moon. Okay. Using your father's old moon base, you set up home, hoping to keep the human race alive. With the best of luck, don't mind the tree in your house. This mod pack has... Okay, don't mind. Shit. Greit. Her questene våre. Lives. Vi har ikke satt hardcore mode. Skal vi sette det? Si ifra i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å se om jeg får gjort det. Det er ikke alltid jeg får lov til å gjøre det. Jeg vet ikke hvorfor, men... men vi går i hvert fall rett på quests. A whole new moon. En quest er ferdig. Unclaimed reward. Skal vi se. Visited. Ok, så her er bare en... A task where the player has to reach one or more locations. Den er jo grei. Star. Nice. Kind of food. Heavy oxygen tag. Ja, og energy conduit. Flott. We needed that. Men da skal vi ta oss og se hvor er det den andre questet som er ferdig da. Silly Willy's space junk. Ok. Finding the moon. Done that. Quest book. Ja, men vi har jo det. Så vi må vel kanskje gjøre det for å få låst opp her. Nei, det måtte vi egentlig ikke, men det er greit. Vi får finne oss et tre. Ok, don't mind the tree inside your base, ja. Det er det her. Selvfølgelig skal ikke vi gjøre det, for vi trenger jo det til... oxygen. Men, skal vi se, hvis vi går opp igjen her, så har han noe annet. Heavy. Player need specific items. Vi har jo... tre stykk, faktisk. Så, reward bag, melon seeds. Vi kan ta oss... manual detect, får ikke vi gjort det? Heavy oxygen tank. Vi har jo to stykk. Der og der. Tror du vi fikk tre en gang? Så etter min... skulle jo det her funke. Having them in one's inventory is enough. Fill your oxygen. Ah, ok. Vi må fylle deg opp. Så vi må putte stjerner i... den her. Inserted. Da fyller den seg opp der. Og det er også en collector, så hvis vi gjør sånn nå... nei, der! Så skal den bli fylt opp. Nice! Da skal vi ta og få gjort det. Det er jo greit. Kanskje vi skulle ha... jeg vet ikke hva vi skal med denne her. Hakke peiling. Greit nok. Vi tar neste quest. Power up. For this task required to get the star container. You need to find your star harvester. Then shift click with an empty hand to insert it back after right click and blah blah blah. Ja, men... ok, så jeg må... dette her er en star harvest. Aha! Claim reward. Skal vi ta en bone hook? Dirt? Jeg tror vi tar dirt, jeg. Vi får jo ganske masse... bone meal... jeg vet hva. Vi tar faktisk en bone hook. Sånn. Så skal vi ta og sette den tilbake igjen. Og vi setter den tilbake igjen, så da kjører vi der. Så den er full. Nice. Skal vi fylle opp den også? Det gikk jo egentlig ganske fort. The surface. Her skal vi... trenger vi 20 moon turf. Men det skal jo egentlig bli ganske lett å gjøre.
Fail. Repeatable quest. You've died. 0 of 1 time. Ok, så da får vi tilbake igjen sånn at vi klarer å overleve i hvert fall. Det er jo bra. Timber. Tree can be cut down together. Ok, så her er det faktisk Trecapitator på. Så det er jo bra. Den har nesten full, så vi skal bare vente på den vi. Eller nei, vet du hva? Vi stikker rett opp her, og så skal vi ta oss og kutte ned litt tre der. Det er nok ikke Trecapitator på når vi kjører her, ser det ut som. Nå har jeg dette sakte ned da. Sånn. Saplings. Give me saplings. Så hva er dette her? Dette er Moonrock. Vi får ikke gjort noe med den nå. Så da skal vi ta vekk en Moonturf her. Og så skal vi ta en av treda her. Nei, treda dørta seg. Meinte jeg, heter det vel. Vi skal ta oss og bare ta flere. Nå er vi første i gang. Siden vi nå har fire saplings, hvorfor ikke bare plante litt tred? Sånn. Så tar vi ett her, gjør vi. Så trenger jo vi turfen også, så det er jo greit. Sånn. Hva skal vi gjøre med dette her forresten? Mikroskop. Ok, ja. Det her er jo en ting jeg egentlig ikke har peiling på, men det er greit. Det skal vi nok klare å få til senere. Sånn, da er den tanken full. Så da skal vi kunne ta her. Wooden Punching Power. Jeg lurer på å ta mellomside. Rett og slett bare for å ha det, for det en wooden pickaxe, det kan vi liksom fikse ganske fort selv. Så jeg tror det er best å bare gjøre det sånn. Fabricated circuit. Dette her er heavy shit, altså. Så jeg tror nok vi skal få vi skal nok få en god del ting å gjøre på. Repeatable quest. Ja, men jeg trenger ikke mer bøker. Jeg har egentlig bare lyst til å kaste disse her, så jeg har også. Jeg kan vel egentlig bare gjøre det. Sånn, har vi flere. Det er de to der også. Sånn. Da har vi egentlig bare den ene vi har inn her. Så den er helt ok. Ok, vi har den. Vi skal ha en wooden pickaxe. Nei, en wooden axe. Så vi skal ta og få laget til det. Kanskje kan jeg lage til. Nei, her er ikke Thinkers. Ok, hvor skal vi ha goddammit. Tror jeg lager til crafting stationen her enn så lenge i hvert fall. Så får vi se om vi må flytte den senere. Akkurat for lite, selvfølgelig. Sånn og sånn. Så har vi den også. Goodie. Reward bag. 1, 2, 3. Vi tar to vi. Sånn. Hva vi har? Spawn Enderman. Yay. Ja, greit nok. Ok, neste quest er da I like to see it. Ok. Silk Mesh. Hvordan skal vi få til det? Shoving various bits of moon through the net gets you basic resources. Ok. Men ja, silkworm. Of course. Vi må bruke den. Og den. Greit. Let's get a tree going, shall we? Ja, vi får jo saplings også, så det er jo veldig bra. Men vi trenger silkworm. We just need one. Vi trenger bare en.
gjorde jeg litt feil. Mistet vi et blad. Ok, så da fikk jeg ikke noe der. Det er greit, vi har flere. Ah, ok. Så da funker det tydeligvis ikke med... Decapitation på de som ikke har blad, tydeligvis. Wow, det kom veldig fort. Det var bare en bone meal jeg brukte. Så jeg skal ta og kjøre litt på her, og så finne oss en silkworm og få laget til et tred med silkworm, faktisk. Så skal jeg ta og komme tilbake igjen. Så straks tilbake. Da har jeg fått begynt litt her med ene treda, eller med noen av treda heter det vel. I tillegg så lagde jeg til litt endringer her. Rett og slett for å kunne få den kista ved siden av. For vi må nesten ha noen lagringsplass. Det jeg tenkte vi kan gjøre mens vi venter på dette her, det er å få mine opp det turf-greiene vi trengte. Vi trengte jo ganske masse turf. Vi skal ta over 20 stykk vi trengte, var ikke det? Noen som ikke vil. Og så skal vi jo også trenge dette her til å sive etterpå. Så hvorfor ikke bare samle litt? Tenkte jeg. Så har vi 32, 35... Venter vi må ha 18 string for å få laget den siven også, så sånn sett trenger vi en god del med tid på å få fikse det her, men vi kan vel egentlig ta den nå, tror jeg. Måtte jeg ta den inn da? Her er string, nice! Give me some string. Så håper jeg at jeg får en sånn makk til. Synes du mener jeg så noe her? Har du fått en? Nei. Vi har en del string da. Sånn. Da har vi 17 string. Så vi trenger en til. Der har vi en silkworm. Nice. Og her har vi strings. Gode greier. Så da skal jeg ta og... Jeg skal se om det funker nå. For nå har vi den på toppen igjen. Den står der. Så hvis jeg høgger ned treden nå, så skal det i teorien funke med Trucaptator her. Og det ser sånn ut da i hvert fall. Sånn. Gudi. Da skal vi egentlig bare få... Disse to andre treda også kan egentlig bare få lov til å stå og gjøre seg feite, skal jeg til å si. Det blir jo litt feil. Men skal vi se, vi må ha sticks. Det er ikke vits å stå deg enda. Vi må lage til de to her først. Sånn, sticks. Og så har vi... Yay! Da har vi det og der, flott. Vi får gravel og vi får reward bags. Så siden vi hadde midten i sted, så tar vi en i nå. Skal vi se hva, man ser, eller hva vi får ut av den. Kind of food. Helt ok. Dehydrated millions. Da tenkte jeg vi setter... Skal vi sette denne her da? Skal vi bare sette den her i hjørnet enn så lenge? Det gjør vi. I tillegg så har vi den, så da får vi reward bag og can of food. Nice. Spawn creeper. I don't want to! No! Ok, vi får se hvordan det blir. Yes. Så kan vi så et tre der. Jeg tror dette her er begynt å bli såpass bra nå at... vet du hva, jeg skal... Er det dumt å prøve det? Jeg har lyst til å prøve bare litt Trucaptator på det. Se om vi får noe string og sånn ut av det. Jeg tviler sterkt.
For det er vel bare blader vi egentlig bruker å få noe av, altså sjølve. Ja. Ok, så det var en bom, men det er greit. Verdt å prøve. Da vet jeg det til neste gang. men hva mer er det vi skal gjøre da? Vi bør vel egentlig bare begynne å sive masse greier. Ja, så her er ting som vi må samle inn. Her er ting vi skal ha. Get turfed. Så her er masse vi skal gjøre, sånn sett. Det er jo oak barrels også. Så det skal vi ta og få laget med en gang. Om jeg ikke husker helt feil nå, så var det sand og sand. Husker jeg helt feil? Nope. Good. Så vi tar bare til alle disse vi. Så skal vi gjøre sand og sand. Så har vi fire oak barrels. Nå er det vel ikke... Det kommer litt til å regne så masse her, tror jeg. Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få tak i... få tak i vatten. Men jeg vet ikke om du får tak i vatten her på morgenen. Men vi får se hva vi skal gjøre. Men uansett så tror jeg vi skal si takk for i dag. Så håper jeg på at dere kommer til å like denne episoden, eller denne serien her. For jeg kommer til å spille en del ut av den fremover nå. Men uansett så må dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!